familien L, og god 24. desember. Og marsvin fikk julegave! Har de fått julegave? Ja. Oi! Ja. Vi har åpnet opp marsvinene sine julegaver. Men vi har akkurat hatt en liten samlingsstund. Og nå har vi satt på Askepott. Askepott! Det var koselig. Og her har juletreet vårt fått litt gaver under seg. Vi må spare litt. Er det jul? Jul i Bakkebygrend også? Eller i marsvingrend til deg, ja? Åh, koselig. Og så har de fått en mais. En lilla mais, faktisk. Lilla mais. Men de gjemmer jo seg bare inni her, jo. Har vi hatt, hva har vi hatt? Vi har hatt en julefrokost. Og så har vi begynt å se på Askepotten. Ja, har vi først hatt litt lovsang og bønn. Og så har vi, nå ser vi på Askepott her. Det er jo veldig fint at i nåtiden så kan vi jo pause Askepott da. Siden vi ser på Apple TV, ja. Det kunne vi ikke før. Men nå har vi litt ute i Askepott her, så har vi tenkt til å si en overraskelse til Håp og Nomi. Og vi tenker kanskje at dette på mange måter, og Joshua, kanskje kan bli en fast juletradisjon her i familien L, fordi at jeg har jo egentlig veldig lyst til å ha jul hjemme, men jeg har blitt litt sånn nedstemt på det da, fordi at ungene de har veldig lyst til å være hos besteforeldrene sine i stedet på julaften. Så dette er et slags kompromiss, er ikke det? En kompromiss i mellomting, så... Dere får kjempemange gaver ut av bestemor i år. Takk bestemor Jarle. Dere er jo bare råeste av de råeste. Så dere skal faktisk få åpne 2 gaver hver fra bestemor Jarle nå før vi drar til. Nei, jeg vil åpne 1. Ja, så dere skal først få lov å åpne 1 hver. Kan ikke de få lov til å gå til juletreet da? Så kan de finne meg jul. Hva er det for noe, Joshua? Hva er det for noe? Se her. Her er det halvsnegler som jeg liker veldig godt. Så det er bra? Du liker neglelakker og glissernegler. Scrunchie. Scrunchie. Hva er scrunchie for noe? Det er sånn her hårstrikk. Hva er det? Oi. Det tror jeg er brystklær. Ja, det er brystklær. Åh, de var deilig. Sånn her er sokker, og så har vi sko. Åh, bestemor altså, hun ble akkurat der. Hva var det for noe? Oi, det var myke ting. Ok, mamma. Det er eksakt på Ja. hver, sant? Eller vil dere spare denne til senere? Jeg vil ha den. Du vil ha den. Jeg vet at det også er ja, litt Wow!
er det dere har fått? Lego. Gave til oss. Ja, skal jeg kjøpe flere? Da kan vi begynne å bygge litt på disse. Ja. Nei, jeg vil ikke. Jeg vil bare se. Bare se på esken. Skal se her. Var det gøy? Jeg tenker jo at det er jo såpass, det er jo litt kontroversielt når det gjelder gaveåpne-tradisjonene. Eller det er litt sånn debatt rundt hvordan man skal gjøre det. Jeg synes jo det er sånn at det blir så massivt på en måte om kvelden, at man kan jo like gjerne fordele litt utover. De blir så overveldet om kvelden uansett. Når jeg var liten, så var det sånn at jeg gledet meg så fryktelig at mamma lot meg få lov til å åpne gaver om morgenen. Fikk du det? Ser du det, mamma? Jeg fikk aldri åpne noe om morgenen. Ser du det, mamma? Så, folkens, Skal vi hilse til bestemor i alle sine? skal vi si noe takk til bestemor Jarle? Det er det beste! Ja, er det noen som har lyst til å nå avslutter vi denne sendingen? Eller si noen avsluttende ord? Ja, takk for at dere har følt oss. Vi har jo noen trofaste følgere. Spesielt tusen takk til dere. Dere vet hvem dere er. I love you. Og takk for backingstøtte. Vi har klart å legge ut noe hver eneste dag i desember, og jeg synes det var godt gjort. Nå tar vi nok en liten pause. Det kommer nok noe etter hvert, og så blir det mye spennende i 2020. Vi slutter ikke å blogge. Vi bare fortsetter og fortsetter, og så er det bare å følge med familien L videre i 2020. Skal vi samle oss alle sammen her, og så tar vi en god jul? Oi. God jul! God jul! God jul fra familien L, så da er det bare å like, abonnere